Ja, hei. I denne videoen skal vi prøve å utlede den matematiske betingelsen for at interferens, at vi skal ha konstruktiv interferens. Det som vi kaller for interferensformelen. Vi har tidligere sett at når vi sender en laser gjennom et gitter, så får vi interferens, sånn som vist på bildet her. Altså at lyset samler seg i noen prikker. Og så ga jo at den ene prikken, den tilsvarte den som var rett fram. Og så har vi prøvd å se litt på hvilke betingelser som gjelder for å få til interferens. Da så vi oss på den figuren her, der vi har to bølgekilder, og bølgemønstre som overlapper i området utenfor her. Og da ser vi det at de plassene der bølgetopper møtes, de ligger på rette linjer. For eksempel har vi den linja her som vi kaller for nullte orden. Der vil vi ha masse bølger, eller høye bølger i hele området her. Likeens vil vi ha et nytt område her med det vi kaller forsterkning. Mens midt imellom, det vil bølgetopp møte bølgebunn, sånn at utslaget blir nulla ut. Så i den retningen her så er det nesten ikke noen bølger. Det svarer til at med en laser så får vi sterkt lys bare i enkelte retninger, og så er det helt utslokket imellom der. Og det som var et viktig poeng her, det var veglengdeforskjellen. Hvis vi for eksempel var på det punktet her som heter P1, og så på forskjellen i avstanden til den ene bølgekilden og til den andre, så var det akkurat en bølgelengde lengre til bølgekilde S2 enn det var til bølgekilde S1. På nulltorden så var det jo ikke noe forskjell, for alle punktene her ligger på midtnormalen mellom S1 og S2. Mens her blir det da akkurat en bølgelengde lengre til S2 enn det blir til S1. Her er den samme figuren for så vidt tegnet i GeoGebra, med de to bølgekildene S1 og S2 her. Og så har vi en skjerm her. Så i det tilfellet her så ser vi egentlig da på interferens med lys. Og vi kan ta oss og legge på midtpunktet mellom kilden. Og så tegne oss på den linja som markerer avstanden til skjermen. Og så har vi en linje. Skal vi se. Der, ja. Det er da linja fra midtpunktet og til et punkt P på den skjermen. Og vi skal se noe som skal til for at det punktet der skal være at du skal ha konstruktiv interferens, altså at du har forsterkning i det punktet, eller at det blir lys der, om oss vil. Da en viktig ting her nå, det er vinkelen her. Hvor stor vinkel er det mellom den forbindelseslinja til skjermen og den linja som går mellom midtpunktet og til punktet P? Det kaller oss for, den vinkelen kaller oss for theta, altså den greske bokstaven theta. Så kan vi også tegne på linjen ifra bølgekilden og ut til det punktet P. Det er den linja der, og så er det den linja der. Og så
skal oss prøve å få tegnet på veglengdeforskjellen, som vi snakket om i sted. Altså hvor stor veglengdeforskjell er det ut til punktet P ifra S1 og ifra S2. Og det gjør oss da ved å legge på en linje som går fra S1 og som står 90 grader på det linjestykket der. Og jeg hadde da en sånn den her også. Der ja. Da skal det være 90 grader her, og det kan jo sjekke ved å skru på visningen av den vinkelen, og da markeres den med 90 grader her. Og skal vi se, hva var det jeg kallet det punktet der da? Jo, det var punktet Q. Sånn. Og da, i og med at det også har 90 grader her, og den linja her går midt imellom de to linjene her, så betyr jo det at avstanden fra Q og til punktet P, den bør vel da være like lang som fra S1 og til punktet P. Det betyr at veglengdeforskjellen da, forskjellen i avstanden ut til P, fra S1 og S2, det må være lik den biten der, altså det som heter S2 og Q. Så gjelder det å bruke litt sånn skjønn og kunne litt om formlike trikanter her. Og så har jo en stor rettvinklet trikant her, og en vinkeltett da. Så er spørsmålet, den vinkelen som heter V på figuren her, hvor stor er den i forhold til tett da? Jo, det går det an å avgjøre hvis vi ser at det ene vinkelbeinet her, det står 90 grader på det ene vinkelbeinet til tetta, mens det andre vinkelbeinet til V, det står 90 grader på det andre vinkelbeinet til vinkelen tetta. Ok, da bør vinkelen tetta og vinkelen V være den samme. Så det betyr at vi har noen formlike trikanter ute og går her. Derfor skriver vi oss V er lik teta. Og hvis dere ikke tror på meg, så kan jeg slå på verdien på vinkelen og vise at de er like. Der. De er helt like.